er det selvsagt lov å bruke munnbind hvis man skal ut og reise, og noen steder i utlandet må man faktisk bruke det også. Så det kan være lurt å ha med seg noe munnbind i lomma hvis man skal reise på ferie. Og utover det så vil man ikke møte så veldig mange tiltak verken i Norge eller i andre land, sånn som situasjonen er nå. Og så kan man selvsagt ikke utelukke at det blir nødvendig å tenke mer på smittevern i visse tilfeller hvis dette utvikler seg annerledes. Men per i dag så er det råd om å være hjemme når du er syk, og eventuelt ta en test hvis du ønsker det. Det er det som er det stående rådet, i tillegg til å følge anbefalingene om vaksinasjon, selvsagt, når de kommer.